Ja, da vi på program for 2013. Vi begynner med en presentasjon av innstilling fra forberedende komiteer for program. Da det 16 Keiske. Vær så god. Ja, det greit. Lite øyeblikk. Ja, vent litt, Fredrik. Ja, gratulerer med nye vedtekter. Det ikke flott? Nå har vi hatt en fin og lang vedtektsdebatt. Nå tenkte vi kan ha noe hyggelig. For jeg ser et savn I salen. Og det savnet hører selvfølgelig fordi vi ikke har en diktboks frem enda. Det det viktigste under hele landstinget. Så det kommer frem nå. Den laget I av flere foreninger I Hyperion, blant de viktigste foreningene I Hyperion faktisk har laget den. Vi kan alt og amerikanerne. Antageligvis de to viktigste foreningene I Hyperions historie. Så tusen takk til de for denne fantastiske diktboksen. Den blir lagt frem her. Diktboksen velsignet tom foreløpig. Det var nok ikke lenge. Da gir jeg ordet til forberedende komité for program. Vær så god. 15 minutter. Ja, vi kommer ikke til å trenge 15 minutter for å... Eller jo, det jo hele. Hei, jeg heter Fredrik. Jeg leder av Hyperion. Jeg også I forberedende komité for hovedsatsning. Det ble nedsatt en egen komité for det I år. Jeg skal ikke bruke så mye av programtiden, siden punktet ganske kort. Kan det bli litt ro I salen? Jeg føler at jeg ikke... Ja. Hører folk? Ja, sikkert. I hvert fall da. Som dere sikkert har fått med dere, så har Hyperion treårige hovedsatsninger, som varer I 3 år hver. Vi får en I hvert år, og det liksom fokusområder, da, ting Hyperion skal fokusere på de siste årene. Sommerleiren forsvinner ut I år. Det en treårig hovedsatsning vi med stolthet kan si at vi har oppfylt. Sommerleiren kom som en god idé, og nå det en godt gjennomført, institusjonalisert del av organisasjonen. Vi gjør det veldig bra, og det vokser og den blir bedre, og man trenger ikke å ha det som en hovedsatsning lenger for at den skal fortsette å utvikle seg. Så det som da forslaget fra forberedende komité for hovedsatsninger, at den nye treårige hovedsatsningen skal være organisasjonsutvikling og ledertrening. Og da skal fokuset være å trene, skolere, utvikle ledere på alle nivå av organisasjonen. Vi skal gjøre lokallagslederne våre bedre til å drive lokallag, og våre tillitsvalgte bedre til å drive organisasjon. De konkrete tiltakene vi vet å gjennomføre å opprette et lederutviklingsprogram, som blir sånn topplederprogram, hvor de dyktigste og mest engasjerte rundt om I medlemsforeningene kan lære seg til å bli bedre både på å drive med lokal, regional og sentral aktivitet. Kompetanse I Hyperions lokallag føler at de trenger, så vi kan lage et skoleringsprogram som tilpasset lokallagene. Ikke bare fokusere på å trene opp oss I sentralt og våre nye ledere, men også gi tilbake til medlemmene, trene opp deres ledere. Og så står det at vi årlig skal evaluere skoleringstiltak I forbundsstyret, og det trenger ingen å levere et endringsforslag på, fordi det en redaksjonell endring å endre det til representantskapet. Så vi trenger ikke 14 endringsforslag på det. Jeg tror Felix skal si litt mer om hvordan man leverer endringsforslag til programmet. Ja, endringsforslag til program, det tar vi til slutt. Først tar vi programmet. Programmet I år, det delt inn på en annen måte enn det har vært tidligere. Vi vant med kan, bør, skal-strukturen. Den synes vi I komiteen ikke egentlig sa så mye om hvordan programmet faktisk blir brukt. Så vi har gjort det om til program. Det punkter som sentralstyret, ja, sentralstyret faktisk, skal gjennomføre. Og punktene, de har ordlyd, hvor noen deler av punktet definert som skal. Som under dette punktet så skal dere få til dette. Mens deler av punktet kan være bør. Sånn at man får et slags minimumsnivå for hva som teller for å kunne si at ja, vi har klart dette. Og så gis det føringer på hvordan man kan gjøre det punktet enda bedre. Det erstatter da skal- og bør-delingen fra før. I tillegg så det
et til program kalt idéhefte. Det erstatter på mange måter kan-punkter. Det punkter som ikke sentralstyret står direkte ansvarlig for å gjennomføre, men som Hyperion vedtar at dette fine ting, og vi vil gjerne se de gjort. Hvis sentralstyret medlemmer har lyst til å gjøre det på fritiden, som ikke de har, så det kjempefint. Hvis medlemsforeningene eller medlemmer av medlemsforeningene har lyst til å gjøre ting som fra programheftet, så det kjempebra, og man burde få masse skryt for å gjøre det. Men man anerkjenner at det ikke plass til alt i programmet. Selv om det gode ideer, så kan man ikke nødvendigvis prioritere Hyperion-ressurser for å gjennomføre. Så tar jeg kort om hvert punkt, og så kan dere skyte spørsmål etterpå. Punkt 1. Hypercamp. Hypercamp jo en kjempegod idé. Det punktet egentlig ganske likt som det har vært tidligere. Vi skal fortsette å ha Hypercamp. I tillegg så synes programkomiteen at det hadde vært veldig fint om Hyperion prøvde å invitere svenskene og danskene til å delta på Hypercamp, og kanskje klare å gå mot en skandinavisk ungdomsleir for fantastiske fritidsinteresser. Svenskene og danskene har ikke sommerleir, og derfor så burde vi invitere dem til vår. Fantastisk folkehøyskole. Det punktet innebærer ikke så mye arbeid for Hyperion, men vi synes at Hyperion burde støtte opprettelsen av Fantastisk folkehøyskole. For de som ikke vet så mye om det, så det et initiativ av Olav Helland om å skape en ny folkehøyskole i Norge som driver med akkurat de samme tingene som Hyperion driver med. Pegasus-punktet. Pegasus skal drives egentlig mye som tidligere. Men de bør prøve å komme seg på nett også. Publisere ting på nettet. Kontoret, det skal være effektivt og profesjonelt. Foreningsstøtte. Hyperion burde hjelpe medlemsforeninger når de har mulighet for det. Frivillighetswiki, det et nytt punkt. Komiteen mener Hyperion burde lage en wiki der hvor medlemsorganisasjoner og også lignende organisasjoner kan lese om hvordan man skal drive frivillighet. Lokallagsrekruttering. Nå det sånn at hvis Hyperion skal vokse mer, så kan en veldig god måte å gjøre det på være å få flere små lokallag. Det har med blant annet støttemodeller å gjøre. Regionslag. Det punktet egentlig ganske likt hovedsatsingspunktet som var tidligere. Samfunnsdebatt. Et punkt fra tidligere. Hyperion burde slåss for fantastiske fritidsinteresser i samfunnsdebatten. Og så det et nytt punkt om internasjonal kontakt. Det handler egentlig om søsterforbundene til Hyperion. I det heftet, der det bare fantasinetter, fantastisk mestring og fantastisk kultur, som egentlig handler om sånt som pitchlar. Da oppfordrer jeg alle til å kjøre på med forslag til idéheftet, sånn at vi kan få de gode ideene fram. Ellers så det nok litt plass igjen i programmet til å kanskje øke det med et par punkter, og fortsatt kan sentralstyret ha arbeidskapasitet til å gjennomføre det. Spørsmål? Ingen spørsmål? Nei, takk for det. Da det lagt opp til en time gruppearbeid. Kanskje noen fra arbeidsutvalget vil si litt om planlagt gjennomføring av gruppearbeidet? Noen springer for å... Ja, takk. Mikael. Kjære landsting, vi har også et program til i Hyperion som kan behandles i helga. Det politisk program som ble snakket om på kurset i går. Dessverre så har det skjedd en miskommunikasjon med printinga, så det ikke printet ut enda, men det i trykket nå, så det får dere utdelt ganske snart. Generelt så kan jeg si til det arbeidet der, at vi har hatt en komité bestående av meg selv, Vincent fra forbundsstyret, og Simen Vollvik Eriksen fra Kandu.
Vi har ikke fått gjort særlig mye arbeid i år. Det er 2 grunner til det. Det første er at vi ikke har klart å finne et møtetidspunkt som passer for alle. Det andre er at vi ikke har fått inn noen forslag eller ideer eller noe fra utenforstående, så det blir vanskelig å på en måte skulle sitte og være vår egen lille tenketank. Derfor har vi foreslått å videreføre det programmet som ble vedtatt på Landstinget i fjor, uten endringer, og så håper vi at Landstinget i år kanskje heller har egne forslag dersom det er noe dere ønsker at Hyperion skal mene noe om. Vi rekker nok ikke å få printet ut alle frem til dere går i gruppearbeid nå, men det er mulig å diskutere det hvis man har tanker om det er ting som kommer opp som Hyperion burde mene noe om. Så kan man gjerne utarbeide forslag på det, eller spørre meg eller Vincent, så kan vi hjelpe til å skrive et forslag på det. Takk. Takk for det. Da vil jeg valgkomiteen si noe først. Ja, veldig kjapp beskjed fra valgkomiteen. Vi er veldig glad for at vi nå endelig vet hva vi faktisk skal innstille på. Og kort og godt, vi anser egentlig alle som var nominert til forbundsstyret for å være nominert til representantskapet, og alle som var nominert til arbeidsutvalget til å være nominert til sentralstyret. Da var det en saksopplysning. Mikael Hjem. Og et forslag, i og med at vi ligger såpass på etterskudd, så foreslår jeg å kutte ned gruppearbeidet til 45 minutter, slik at det blir mer tid til plenumsdebatten. For det skal være, vi må ha litt tid før middagen for å forberede ting og til det sosiale. Så jeg bare håper ordstyrebordet ser litt på det, sånn at vi garantert kan være ferdig til klokken 6:15. Til opplysning så ligger vi ikke fryktelig mye etter. Klokka er nå 3, og vi skal være ferdig med en 3 ganger 20, altså en times gruppedebatt og 20 minutters plenumsdebatt, så vi ligger på skjema. Så ja, da er det tid for gruppearbeid, hvis man kan si litt om inndeling og sånn. Ja, ok. Nei, det er... Ja, kan Fredrik kanskje... Ja, hvis ikke vi har gjort noe galt, så skal dere alle ha et laminert plastark foran dere, med delegat- eller observatørnummeret deres på. Det er et tall som er enten 100 eller 200, og helt bakerst er det et tall da, sånn som 233 eller 149 eller 144, og det er da siste siffret, i dette tilfellet da, i 144, da 4, det betyr at du er på gruppe 4. Og da skal du finne den i forbundsstyret som har tall nummer 4 på sitt delegatskilt. Og så danner det grupper. Det kan hende at dette ikke fungerer, at vi ikke har en full serie der, men da finner vi ut det hvis det er en hodeløs gruppe, og så deler vi inn på, fikser vi det da, men dette pleide å funke alle de andre årene. Så snart når forbundsstyret er ferdig med å bli instruert, så kommer de til å stille seg opp der og holde skiltet sitt høyt, så du ser hvilken gruppe du er på. Gruppe 0 er da eventuelt gruppe 0 eller gruppe 10. Det kan dere velge hvordan dere ønsker å tolke det. Hvor nær dere vil være. Mens vi venter på gruppearbeid, så står diktboksen her ensom, tom og forlatt. Så kreative sjeler kan fylle den av hjertens lyst. Det skal være i...
Da ser det ut som forbundsstyret begynner å gjøre seg klare. Som jeg har forstått det, så finner dere, altså treerne finner hverandre, nullene finner hverandre, uff da, enerne og så videre. Gå fram. Dette her kan vi gjøre veldig enkelt. Kom igjen. Hvilket grunnummer? Ja, 3. 6. 0. 0. 0. 8. 9. Da håper vi folk finner plassene sine litt lettere. Ja, har folk begynt å finne hverandre? Ja. Da er klokka 3:05. Og det er satt på en timer, så den kan dere følge. Dere har 56 minutter og 4 sekunder på dere før dere skal være tilbake her. Kan den fra FS som har nummer 2 i skiltet sitt gå bort til toerne? Det mennesket finnes ikke. Kan noen andre gjøre det? Ja. Og så hvis de da ikke avslutter, så er det bare å si at nå er tida. Ja. Ja, begynner vi å komme på plass.
Mens vi venter på at folk skal komme på plass, så kan vi kanskje få litt diktlesning her. Ja, det er noen som faktisk... Oi, det er noen som har tatt oppfordringen fra ordstyrerbordet og faktisk levert inn dikt. Det setter vi stor pris på.